Ja, Rokkeli Kai, gratulerer med opprykket. Hvordan var følelsen når seriegullet endelig var i boks? Takk for det. Nei, det var utrolig moro. Jeg kom jo i sommer, og jeg hadde som mål å komme og bidra med mitt, og når vi først greide å rykke opp mot Jerv, så var det utrolig deilig. Liksom først og fremst, navnet Rocky. Det mange som faktisk har spurt om rundt klubben, og er egentlig det han heter? Er Rocky ekte ja, navnet ditt? Ja, Rocky er ekte navnet, det er Rocky Lekai, og det fikk jeg bestemål, og da er jeg bært på det. Kjempebra. Når du var 16 år, Rocky, så dro du til England, ja. Sheffield Wednesday. Hvordan var det egentlig, så ung og dra over til Baleia? Nei, det var lærerikt. Det var jo, jeg var jo ganske ung. Jeg flyttet over med familien og hele pakka. Og det var jo litt tøft i starten, fordi vi kunne ikke språket så godt. Og, men etter hvert så fikk vi mye hjelp, og det var veldig lærerikt og veldig moro. Ja, altså du hadde med broren din ditt også, eller? Stemmer, ja. Han spilte han, og han spilte på juniorlaget. Vi startet på juniorlaget begge to, og så fikk jeg kontrakt, og så debuterte jeg. Ja, og så endte vi et lite utlån til Sandefjord, før du igjen gikk tilbake til Sheffield. At du har vært der, så ble det løst fra kontrakten, og kom tilbake til Norge. Du var blitt gjennom innom Lyon. Det stemmer. Og dere også hadde litt sånn uflaks, kan du si, for Lyon gikk jo konkurs etter hvert. Det stemmer. Så jeg har hatt litt sånn uflaks, og så, men jeg har stått på og bare jobbet hardt, og jeg visste etter hvert, så står man på, så løser det seg. Ja, det har du jo virkelig til grader. Det er gradervis da, siden du endte opp her i Kristiansund nå, og er klar for Eliteserien. Jeg tenker, sånn til unge spillere og sånn da, som prøver å bli best mulig og har lyst til å bli proff. Hvordan på en måte tips og råd har du til dem når det gjelder holdninger og motivasjon og sånne ting? Nei, for min del så var det bare å holde mot opp og ha troa på seg selv, og jeg trente som sagt veldig mye med meg selv. Jeg hadde en ballbygging som vi trente mye på, og du må ha troa på deg selv hvis du ikke har troa på deg selv, og så blir det litt vanskelig, og så må du kanskje finne en klubb som passer deg og passer spillestilen din, og så jeg var ganske heldig på det, og jeg hadde trener som hadde troa på meg. Før Kristiansund så var vi jo i Raufoss, hadde jo et par enorme sesonger der, der du hadde enormt scoringsrating og sånne ting. Så tok Kristiansund kontakt i fjor sommer. Det stemmer, jeg trivdes veldig godt på Raufoss, jeg fikk. Det var veldig ålreit der, og det var synd at de rykket ned, men sånn er det. Og så var det Kristiansund, de var ute etter meg forrige sommer også, eller året før der igjen, men så kom det noen henvendelser nå i sommer, og da følte jeg at det var det riktige, og det gikk jo bra. Nå har du vært der litt hvert halvt år da. Hvordan har tiden vært i Kristiansund og i KBK som klubb? Det har vært veldig flott, jeg har blitt tatt veldig godt imot, og det er veldig, liksom, folk her er veldig fotballgærne, og det er veldig moro, du merker det, og alle gleder seg til sesongstart, og det har blitt tatt veldig godt imot, både jeg og familien, så det har vært veldig ålreit, og jeg vil takke Kjetil og alle de som har bidratt med det. Kjempebra. Da er det bare for meg å si lykke til våre sesong, Rocky. Tusen hjertelig takk. Jeg gleder deg til å se på banen. Tusen takk.